Så hva egentlig Norge? Norge høye fjell og dype fjorder. Det vidder og skjærgård, øyer og holmer. Det frodige åkre og myke heier. Havet slår mot landet fra nord, vest og syd. Men Norge framfor alt mennesker. Nordmenn nordlendinger, trøndere, sørlendinger og folk fra alle andre regioner. Nordmenn også innvandret fra Afghanistan, Pakistan og Polen, Sverige, Somalia og Syria. Det vi kaller hjem, der hjertet vårt og det kan ikke alltid plasseres innenfor landegrenser. Nordmenn jenter som glad i jenter, gutter som glad i gutter, og jenter og gutter som glad i hverandre. Nordmenn tror på Gud, Allah, alltet og ingenting. Med andre ord, Norge dere. Norge oss. Når vi synger «Ja, vi elsker dette landet», skal vi huske på at vi også synger om hverandre. For det vi som utgjør landet. Derfor nasjonalsangen vår også en kjærlighetserklæring til det norske folket.